pleieberetning 1. mars til 5. juni i 1951. På den posten som jeg er det 6 gutter og 3 piker. Nattevakten gjør morgenstelle hos pikene. Dessuten måler hun temperatur over hele avdelingen. En kommer på post klokka 7 og følger da guttene i kjelleren og ser etter at de vasker seg ordentlig og pusser tennene, og så hjelper en dem som trenger hjelp. Etterpå lærer en sengene til dem som ikke kan gjøre det selv, og ser etter at de som er oppe klær ordentlig på seg. Barna må spise minst 6 stykker brød med ost og syltetøy, og eventuelt annet pålegg, og 2 glass melk. Du vet, når du tenker på barn, at de... Hvordan får du barn til å skjønne at du må spise en del variert kost? Kosten var jo en viktig del av behandlingen, for det var jo ikke medisiner den gangen. Det begynte å komme, og så det, bare det å ta tran om vinteren. For det kan vi, noen av de som har skrevet selv, bare en sånn ting, og at når noen syntes det var ille, så fikk de en annen til å spise eller drikke det for at de skulle slippe unna, så de lurte unna en del ting. Husker godt en som ikke tok medisin, hevde ut av vinduet i snøen, og så når det tinte, da kom det fram at han hadde ikke tatt medisin. Og den straffen han fikk var at han måtte selv fortelle overlegen hva han hadde gjort. Da vi var her, du kunne ikke stifte familie og være her i arbeid som sykepleier i den tiden. Vi var bunden, det var 48 timers arbeidsuke, og vi hadde tilstedevakter. Sånn at det hendte noe, så måtte vi opp om natta, og det var det verste. De 6-7 månedene jeg var i voksenavdeling. Jeg hadde ikke greid å fortsette der i årevis som noen gjorde. Jeg hadde ikke greid, bare tenk på å bli vekket om natta. Og vi visste hva vi kunne bli møtt med. Nei, så det var for tøft for meg. Nei, og jeg visste at jeg ville ha med barn å gjøre, så det var på en annen måte. Jeg ble ikke syk, så jeg var heldig, for det var det. For jeg husker et sted hvor det sykepleierstudenter arbeidet, der var det en eller to som ble syke, og en ble så syk at vedkommende døde til slutt. Sånn som det står for meg, de par årene som jeg arbeidet på barnesanatoriet, så var det ikke ofte det kom nye barn. De lå der lenge. Og etter mitt syn så var der godt forhold mellom personalet og pasientene og pårørende. Men det var jo fryktelig for foreldrene å avlevere ungene, som jo var gråtende når foreldrene gikk fra dem. Så det var ikke lett. Og jeg husker en gang et barn ble hentet og hadde vært så lenge vekk. Vedkommende kjente ikke igjen mora, og da ble det jo like vanskelig å gå til mora og vekk fra oss. Besøkstiden for barna den gangen var en time hver søndag, men der en av foreldrene også var innlagt som pasient, de fikk oftere besøk ungene. Så det var ikke strengere enn det. Men selv da jeg var her som sykepleierstudent, så kom overlegen ofte inn på dette med den psykiske siden. Så man selv den gangen, de ordene som brukes i dag, ble jo ikke brukt den gangen, men man var oppmerksom på det.
småbarna, de lå i dette rommet her. Men det var ikke noe kjøkken, og jeg kan ikke huske noe annet enn at det var et stort barnerom hvor småbarna lå. Kurhallen til barnesanatoriet lå her langs gjerdet. Og de som gikk på skole, de var først på skole og så i kurhallen. Og den læreren som var der det meste av min tid, var med barna ute i kurhallen og hjalp de da til rette med at de kom i kurposene. Og lå selv i en pose, så hun hadde det også godt og varmt og la søkt for ungene. Mange sovnet jo mens de lå i kurhallen, særlig småbarna. Ro er fremdeles den viktigste behandlingsmåten. Så lenge pasientene holder senga, er det ikke så vanskelig å få dem til å være rolige. I parentes, unntatt mindre barn, parentes slutt. Det er verre når de får kur. Da tror de mange ganger at de kan gjøre nesten som de vil. En kan streve hardt mange ganger for å få barna til å forstå at de må være i ro. De kan ikke forstå at det er ro de trenger. Når en bærer et barn, skal en forsøke å bære det slik at barnets ansikt vender bort fra en selv. Og en skal være forsiktig når barnet hoster. Når vi tok de, så bar vi de med ryggen mot oss. For bare se når de bærer småbarn og sånn, de snur ansiktet mot seg selv. Det kan vi bare se når vi går i byen, hvordan de bærer på ungene mot seg. Men det kunne vi ikke med de som hadde tuberkulose. Jeg husker godt en som, jeg tror ikke han hadde noen gang besøk. Og han hadde litt problemer med å, han var fra langt herfra. Og jeg pleide av og til når vi satt med bordet vårt, hvor han da satt og spiste. Tok jeg han på fanget, og du vet, da måtte jeg jo snu han, så han satt med ryggen mot meg. For det at av og til så hostet han og blåste ut. Så sa jeg ord som han hadde vanskelig for å uttale, og da lo han hjertelig. Så vi hadde veldig mye moro med ungene. Enkelte som 50-60 år etter at de hadde vært innlagt, begynte å skrive hvor forferdelig det hadde vært for dem. Det gikk kraftig inn på meg. Det var kort og godt grusomt. Når jeg får tenkt meg om, så oppfatter jeg det som om at de opplevde det som straff. Dette med at ikke de kunne løpe og ikke kunne, ja, måtte spise og måtte smake på maten og måtte ta tran og sånn. Det er sånn jeg oppfatter det. Ellers hadde ikke noen fått greie på at jeg hadde arbeidet her, tror jeg. Og det tok mange år, for det at jeg ble jo spurt da dette kom i avisene om jeg ville gi meg til kjenne. Jeg sa nei, jeg orker ikke. En trenger av og til litt modningstid på ting før en orker å snakke om det. Man må se det fra litt andre vinkler.